President, jeg hørte retorikken om sykefraværet går ned og trivselen blir lavere, nei, høyere, og så tenkte jeg at dette har jeg hørt før et sted. Og så kom jeg på at det er den retorikken vi bruker, president, når vi snakker om en mer fleksibel arbeidstid. Og da tenkte jeg også at det var jo ikke sikkert at det var selve sekstimersdagen i seg selv, men at man fikk faktisk lov til å bestemme mer over sin egen arbeidstid, noe vi har argumentert for, og representanten Bergstø har argumentert mot, som var det avgjørende. Og så hører jeg representanten Bergstø si at man skal ha noe å stå opp til om morgenen. Og så slår det meg at SV og Bergstø var mot innføringen av aktivitetsplikt for sosialhjelpsmottakere, som faktisk ville bidra til at unge mennesker har noe å stå opp til, de som er på sosialhjelp. Men det som preger Sosialistisk Venstreparti i arbeids- og sosialpolitikken, er jo at de ikke er villige til å endre på noen verdens ting i et velferdssystem som har sine utfordringer. Men vi kan jo spørre nå, hvilke ordninger, hvilke ytelser eller noe er det representanten Bergstø ønsker å justere for å gjøre dem bedre? Bergstø. President, det er politikken som er viktig, ikke retorikken. Det er politikken som avgjør hvilke muligheter vi får i våre liv. Og så er det helt riktig, som representanten Heggelund har observert, SV er mot tvangsarbeid for fattige folk, og vi er for et godt sosialfaglig arbeid som er tilpasset den enkelte. Og hvis Høyre mener at 6-timers arbeidsdag ikke er noen endring, så er jo det nye toner fra Høyre som er interessant å merke seg. Men det er absolutt sånn at SV foreslår flere endringer i velferden. Vi ønsker blant annet at sosialhjelpsmottakere ikke skal få avkortet sin sosialhjelp ved barnetrygd. Vi ønsker at uføre skal få hjelp og krav til oppfølging fra NAV, slik at man kan prøve seg i arbeid. Vi ønsker en velferdssystem som ser den enkelte, som tar den på alvor, og som har en arbeidslinje som virker.